at jødene, de har jo vært forfulgt opp igjennom. Og jødene, de ble stadig, fikk de høre opp igjennom, dere er Kristusmordere. Det var dere som tok liv av Jesus. Men vet du hva? Det er også en løgn. Det var ikke jødene som tok liv av Jesus. Det var romerne, dagens italienere, som tok liv av Jesus. Men når jeg har sagt det, som jeg sier, det var ingen som tok liv av Jesus. Han gav sitt liv for oss. Men det var både jøde og hedninger som var årsaken til at han lot seg spikre og henge på et kors.